Hallo, alle YouTube. Velkommen til en splitter nye episode av Sly. Glemte jeg et sekund hva spillet het, men jo, det heter Sly 2 Band of Thieves. Og nå skal vi starte på episode 2, så jeg tror vi bare starter episoden med en film, rett og slett. Oh yeah. Nå gjør vi seg klare til kamp her. Det er veldig nice. Another clockwork part had surfaced in India. So the boys and I loaded up the van and zeroed in on our next target. A mysterious spice lord known as Rajan. Rajan. A self-made man who grew up poor on the streets of Calcutta and started his life of crime selling illegal spices in the black market, eventually growing his small outfit to a sizable operation and earning himself a seat in the prestigious Claw Gang. He's since crowned himself Ooh. Lord of the Hills, and while he goes to great lengths to convince others of his royalty, it's mostly to convince himself. True to form, he's holding a lavish ball in his newly purchased ancestral palace. The reason? To show off his latest acquisition, the clockwork wings. The symbol of my enemy. If you saw the wings silhouetted against the night sky, it was already too late for you. Especially if your name was Cooper. Rajan believes displaying the wings will bring him prestige, and maybe they will, but they're also bringing me. Yes, Sly Cube and the gang in a starry-eyed encounter. Ja, jeg tror jeg leste det veldig feil, mest sannsynlig. Yes, så nå er vi i India, faktisk. Vi kan bare bli Sly. Så let's try him out. Ok. Jeg vet ikke hva han sier for noe, men vi skal bort dit. Rickon. Det var like før vi ble tatt av elefanten. Skal vi se. What? You think I'd forget one of the Cooper family's greatest thief moves? Whenever I'm near pointed objects, I just need to jump and hit the circle button to perform a ninja spire landing. That's correct. Now yes, det er riktig. Yes. Jeg fikk bare litt lyst til å sjekke her på options. Er det noe? Nei. Det er ikke noe som heter language her, altså. For hadde det vært litt kult å få det her på norsk. Ok, ja, men da driter vi da. Keep playing. Wow, jeg hadde helt glemt en kobra. Det hadde jeg. Sånn. Jeg liker den snikelyden som kommer. Åh, skal vi ta en YOLO herfra? YOLO! Ah! Yes. Ok. Jeg tror jeg må komme opp på taket her, men er ikke det? Skal vi se, nei. Hvor er det jeg egentlig skal ha nå? Ok, jeg husker at det er noe sånn markis, nei. Fuck, shit. Hvor skulle jeg hen? Jeg skal bort dit, faktisk. Ok, ja, men da går vi dit. Jeg håper forresten at det har blitt litt bedre lyd nå enn det var i forrige episode. For jeg tester ut noe nytt nå, siden at forrige gang så var det... Jeg tok faktisk en test av lyden, og da virket alt som helt greit. Og jeg prøvde liksom å bruke et sånt innspillingsprogram som ligger i... hva er det heter for noe? HAPUG Capture, som er det som jeg recorder med. Og det fungerer dårlig til lys. Så nå prøver jeg å ta opp lyden separat, og ja, jeg tror det blir bedre. Da er det mye bedre, tror jeg. Not a problem. There seem to be plenty of branches for me to walk on. I'll figure it out. Ok, så nå skal vi løpe på lianer. Nei, lianer, så jeg... Grener. Lær deg norsk, eller du, herregud. Vi bare gjør det sånn her. Og så...
Nå husker jeg ikke helt. Vi skal bort hit, tror jeg. På den balkongen her. Yes. Verre er det ikke. Verre er det ikke, folkens. Ganske lett. Det er ganske lett når det kan være Sly og han er så OP. Ok, jeg skal ikke gå ut på den balkongen. Der er Clockwork-vingene. Det er den andre vingen. Ja, det er ikke lett å få vingene ut herfra, nei. Og så skal jeg ta bildet av Rajan. Han er der. Han er kul, da. Han er dritkul, faktisk. Rajan er kanskje en av de kuleste i Clove-gjengen. Skal ta bilder av gjestene. Og der er han. Han er altså med i Clove-gang. Han møter vi litt senere ut i spillet. Han er veldig OP. Egentlig alle gjestene her som møter vi senere i spillet, altså. Der er han dumme arpeggio. Han er dum. Kødder ikke, ingen liker han. Skal vi se, der er vi igjen. Åh. Contessa, hun er så kjedelig bane, eller de episodene, men hun er så kjedelige. De er de verste i hele spillet, synes jeg. For det er så trist der. Det er så Halloween-aktig, jeg liker ikke det miljøet. Der er Carmelita Fox. Yes, og vi mangler et bilde av Neela. Hun kommer sikkert her borte nå. Neshorn! Han er veldig viktig. Hvor er Neela? Where is Neela? She's not coming. Kan jeg få et bilde av deg, Neshorn? Nei. Kommer ikke Neela, eller? Hvor er Neela? Hvis du gjør sånn, kanskje. Jeg skjønner ikke. Der er Neela. Der. We got her. Ja. Det går bra. Yay. Det er fullført oppdrag. Nå er det vel presentasjon, er det ikke det? Yes, det er det. Stealing the clockwork wings in the middle of a crowded ballroom is going to take some serious misdirection. And the squad of undercover cops only makes things more complicated. Although, we might be able to use them to our advantage. But no matter what we do in the ballroom, sooner or later, we'll need to deal with Rajan's security chopper. Murray can take it out with some of the local armaments, but he won't be able to get inside the palace until Sly lowers the drawbridge. Okay, så jeg skal lovre bridgen. Det er egentlig det jeg skal gjøre nå. Det er neste oppdrag, det er å lovre bridgen. Men jeg kan bli alle sammen nå. Men jeg kan bare være Sly for å lovre bridgen, hva skal jeg si. Eller brua. Hva heter det? Lemon. Ja. Da må jeg være Sly, fordi at Murray og Bentley er ikke akkurat så veldig atletiske av seg, altså. Det er liksom det Sly er. Han er den atleten. Oi! What? Really? Det var veldig feil av meg. Jeg husker ikke. Oi! Deven ble jeg oppdaget. Shit, hvorfor? Jeg vet ikke hvorfor jeg ble oppdaget, men ok. Får leve med det, da. Mye bedre å være på taket, for da er du mer trygg. Her oppe klarer ikke jeg de store neshornvaktene å komme, i hvert fall. Og det passer veldig bra, for vi skal faktisk hit for å få oppdraget. Skal vi se. Der! Sly, Murray og jeg kan ikke komme inn i palasset, unless du lower the drawbridge. I'd love to, pal. With the winches all locked down. You know where I can find the keys? Guards have recently taken up positions around the palace.
all of their pockets and bring the keys back to the lockdown witch. Okay, så vi skal stjele fra lommene til det vaktene her, rett og slett. Det neste oppdrag. Jeg har bare veldig lyst til å ta ut han her. Han kan være litt i veien. Det var ikke en av vaktene vi skulle til, men... Oi! Nei, really? I fell down. It wasn't even supposed to happen. Ok, nå må jeg gå litt sånn så jeg blir litt mer lydløs. Skal vi se. Kan jeg få en nøkkel? Der fikk vi en nøkkel. Drawbridge winch key. Og så er det en til her borte, ser du sånn. Oi, shit. Oi, fuck. Oi, det er Even. Ikke tilkall flere vakter. Ja, vi skal bli oppdaget nå. Han er det som har en nøkkel til meg, ja. Ok. Det skal vi nok fikse. Det er min nøkkel nå. Han hadde veldig rar vaktrute, synes jeg. Gå foran døra her. Det er jo forståelig. De vil sikkert ikke ha noen inn i palasset her. Den er litt forståelig, den kanskje. Nå har vi tre til. Der ser jeg en, ja. YOLO! Det er greit å ha alle flaskene, for hvis man får tak i alle flaskene, så er det ikke sånn veldig spesielt, men du får vel åpnet et sånt pengeskap. Og inni det pengeskapet så er det, jeg tror det er en juvel eller noe som har vært en god del penger, hvis ikke jeg husker feil. Jeg husker egentlig ikke helt hva som er inne i de pengeskapene, det husker jeg ikke også. Så det må du ikke spørre meg om, altså. Der tok vi han. Vi er ganske pro i dag, synes jeg. Ok. Da er det en vakt her nede. Han tar vi... Nei, jeg kan godt... Kan godt ta han nå, men jeg tenkte kanskje på å ta han til slutt, siden at vi... Nå må vi parkurere på nytt. Det er veldig feil hvis han elefanten klarer å fange oss, men det gjorde han ikke heller. Så der, Drawbridge Winch Key. Altså, elefanten i seg selv er ikke farlig. Det er bare lyset på elefanten som er farlig. Den selve elefanten, han er ganske... Skal vi si, ganske snill. Han er bare fanget her og blir utnyttet, stakkar. Å, sånn er man. Så han kommer altså opp mye raskere, da. Ok, han er ikke en av dine nøkler, så han kan jo bunke på å drepe. En her borte, og en der borte. Ok, det er han som bare står stille, da, er det ikke det? Jo, det er han der. Han er veldig teit og dum og alt det der. Hvilken vei opp her, da? Jo, det var det jeg husker. Han står bare helt stille hele tiden, han der, så. Han har ikke noe problem å stjæle fra. Drawbridge Winch Key. Ha det bra! Sly er veldig sterk, altså. Det ser så teit ut. Ja. Skal vi se. Han siste er der borte. Ok. Og ja, det er han som er oppå der. Det er han jeg må lure bort. Du kan bruke noise til å lure denne guarden fra denne posten. Try ringing that gong and picking his pocket when he returns to his post. Eller jeg kan ta han nå. Jeg er ikke så redd, jeg. Hopp opp. Nice, vi er skikkelig pro i dag, altså. Og så skal vi opp der, og så er vi ferdig med oppdraget. Shit, det var veldig før vi ble tatt. Av en elefant! Shit, vi ble tatt av elefanten. Du! Gå og legg deg. Gå og legg deg. Sånn. Åh, det var nære på. Skal vi se. Nå kan vi låse opp. Han liksom må låse opp alle fem låsene. Det tar litt tid.
Men der er brua nede, faktisk. Da vi ferdig med det. Mission complete. Det ikke dårlig. Men jeg tror vi skal avslutte episoden her. Tusen takk for at du har sett på. Husk å se på episode 7 som kommer ut snart. Tusen takk for at du så på, og ha det bra.